nytt bein. Jeg fikk jo kaffe av det gamle, vet du, og satt på ekte hestebein. Jeg måtte jo til Estland for å få gjort det, da. Og jeg fikk jo til og med det gamle beinet mitt i kjølevegen, vet du. Og det har jeg tenkt å stoppe ut. Kanskje lage av, ja, telefonbord, for eksempel. Det er litt artig for guttungen min å ha et minne om far sin når jeg er død, da. Gutta i bandet, bare vent, de kommer jo til å bli helt sjokka når de ser det, for jeg sa ikke at jeg dro til Estland. Jeg sa jeg var syk, ikke sant? Så de ble jo helt målløse, da. Og vi kommer jo til å bli svære internasjonalt, da, det gjør vi. Vent, det er galt. Bare vent! Noe i Kina da, men jeg synes det blir fin klanet, fin klanet i nå. Hallo gutter, se på meg, ja. Dette hadde dere ikke ventet, he? Hva er det for noe med dere? De lasaron kløa og kassegitar og greier. Og jeg trodde faktisk vi var enige om at vi ikke skulle ha med dame på øving. Var ikke det? Det har seg sånn da at vi fant liksom ut da at vi skulle slutte å spille satanistisk dødsmetall. Hva er det du sier for noe? Slutte å spille! Vi har konvertert til vise rock-sjangeren vi nå, så vi har fått ny vokalist. Det er Kari Svensen. Jeg som er frontfigur i bandet, det er jo noe alle vet. Det der er jo ikke spikertønder engang! Sorry, det er bare sånn det, altså. Du er ute av bandet. Jeg har jo amportert bein og satt på hestebein, jo, bare for at vi skulle vekke oppsikt. Og det var din idé, Gravstein. Det var du som sa at jeg skulle gjøre det. Det var en spøk, jo. Herregud, hvem er det som kapper av seg beinet for et sceneshow? Ja, men for å skrive og vekke oppsikt, ikke sant? Riktig nok så har jeg det gamle beinet i kjølebeggen her, men det er ikke bare å sette opp på det uten videre. Det er for sent, det nå, skjønner du. Ja, men du er ute av beinet, og sånn er det. Nå må vi øve, så er du klar, Kari? Ja, for jeg er det solskinn og sand. Solskinn og sang. Det er jo veldig regn, da.